Sigge, du og jeg har et veddemål. Et veddemål at min venn Adrian Storm skal banke en wrestler du finner som ikke klient allerede, med andre ord, Hirden. Dette veddemålet tar du tydeligvis seriøst, og du gjør ditt beste for ikke tape. Før forrige show, så dukker du opp på døra mi. Med WrestleMania 1 på DVD. Litt pizza, og noe godt å drikke. Og vi har en grei nok kveld, hvor du forteller meg at... Du helst vil begrave stridsøksen, hvor du sitter faktisk og pumper meg for opplysninger om hvor min personlige brønn Og det skjønte jeg først etterpå, sånn rundt 4 på natta, hvor jeg stormer ned og må sitte på ramma I 3 dager med bøtte mellom beina. Dette, Sigge, lavmål. Dette ikke pent. Så kan man tenke, hvordan skal jeg svare på dette her? Hva skal jeg gjøre for å gjengjelde dette? Skal jeg være like dum? Skal jeg gå hjem til deg og rive ned tapetene dine, kaste hjørnet på vinduet? Nei. Med ondsk ånd fordrive, sier det. Ikke det tilfellet her. Du, Sigge, trenger mer myke verdier. Mer varme, mer omsorg, sånn at du kjenner hvordan det å være et medmenneske. Sånn at du kan sitte, for eksempel om 4 måneder, rundt stuebordet når det jul, og prate med mennesker, og ha det koselig, I stedet for sånn som du vanligvis gjør det, sitte foran en laptop, mens du på kommentarfeltene til vg.no, og slenger eder og galle, sammen med de andre menneskene som sitter der. Så jeg har tenkt litt, Silje. Det veddemålet vårt står fortsatt. Men jeg skal ikke ha pengene dine. Du kommer garantert ikke tilbake inn I mitt hjem for å vaske opp, rydde, eller gjøre noe annet huslig syssler. Nei. Her greia. Sigge. Klærne gjør mannen. Klærne skaper mannen. Se på meg. Jeg godt likt. Folk hilser på gaten. Spytter ikke. De hilser. Sier hei. Hvordan går det? Hvorfor det? Det selvfølgelig litt med at jeg en hyggelig person, men også. Jeg går I skjorte på fritiden. Jeg har dress når jeg går inn I ringen. Jeg kler meg ikke som en sånn fjortis emo. Ikke at jeg kaller deg fjortis. Og jeg hyggelig. Og det gi og ta her. Så du klarer ikke å gi noe, derfor må du få. Du skal få av meg nå muligheten til å bli påvirket på en positiv måte. Så 22. august, I Bullhallen I Oslo, på Ungt Blod. Når du taper, når du ikke finner noen som kan slåss mot Adrian Storm, når du opplever nok en gang at alle mennesker I forbundet mine venner, Unntatt av herden, men vi har en forståelse, så det helt greit. Da, Sigurd, skal du få en dress av meg som du skal gå med. En dress du skal gå og kjenne på og føle på hvordan den påvirker deg, og kjenne hvordan folk smiler til deg når du går med den. Du skal se på den og tenke, vet du hva, den har noe for seg, for den viser alt hvordan det å ha det godt med seg selv. Og hvorfor nevner jeg spesielt jul nå? Jo, for det et lite juletema på dressen. Og det for at du skal kjenne deg, forberede deg. For 22. august, når det ondt blod, det nøyaktig 4 måneder til lille julaften. Bitter lille julaften. Nøyaktig. Da har du 4 måneder på deg. Hvor du må gå med denne dressen. På hvert show. For å kjenne på kjærligheten. For å kjenne på hvordan det føles å være god. Og hvordan det føles med varme og myke verdier. Så Sigge... Jeg gir deg nå, viser deg nå dressen du skal gå med resten av året, og jeg håper inderlig vel at du kommer til å nyte deg, for jeg gjør dette av godhet, for jeg et snilt menneske. Sigge, dette din siste dress I år.